vi ber om at start nummer 2, Maria Valmund og Bengt holder seg klar. Det går bra. Nå har vi bra fart på nå. Da går det bra, som regel. Har du god driv, så går det fint. Det er konsentrert, Tuna. Nå er jeg i gang. Så går det bra nå. Slapp av du, Tune. Det går fint. Gikk det bra? Litt treg. Jeg hørte du kom borti et eller annet. Hva ble det var? Ja. Mer driv. Nå er tiden går. Det går fint. Leia kan dette her. Yes! Yes! Bra, Lea! Og det ble feilfritt det på Lea Follevik Syvertsen og Limit. Super! Da vil du ta stopp nå.